Velkommen til Økonominyhetene. Vi får besøk av Odd Reitan i Reitan-gruppen, som er Norges femte største selskap. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Sevan og Golden Ocean. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve, og der peker pilene nedover i dag. Hva har skjedd? Ja, det var litt opp i går, altså rundt 0,6%, og så er det da nesten 1% ned nå. Og det er det jeg har sagt helt litt, at vi har en sånn sidelengsbevegelse, litt opp og litt ned. Det er ingen som vet helt hvor liksom markedet skal gå. Det er også, det USA var pluss minus null i går, uendret, og Europa er litt ned, det er kanskje Tyskland nesten 1% faktisk, men det er stort sett litt ned og avventende, og det er det samme som jeg har sagt før. Det er usikkerhet om euroen og de søreuropeiske landene, og hva skjer, og lav vekst i USA. Det er ikke noe driver i markedet. Og på Oslo Børs er alle de store selskapene, de 10 største, de som er mest omsetning hos, de er altså stort sett ned i rødt. Ikke så mye, men Statoil er ned nesten 1%, og så er det litt rødt på alle sammen. Så det er ikke veldig mye å fortelle fra Oslo Børs i dag, men det vi ser igjen, det er mer en sånn kuriositet enn noe viktig nå. Det er at disse, mange av Fredriksen-selskapene er litt ned i dag også. Frontline er ned, tankselskapet er ned 5%, LNG-gass er ned 3%, og Archer, oljeservice, var ned 6-7%, men så har det tatt seg litt opp igjen. Og også Marine Harvest med oppdrett er ned nesten 2%. Alle de selskapene er jo da. Norsen slipper heller ikke unna. Nei, det har jeg ikke sett på. Hva har de fått tilbake til også? Det burde de. Det er litt rart. Vi skal se på den tekniske ja, vi setter på. Ja, at de får bank er ikke noe rart, for at tøllandsmarkedet har vært dårlig i flere år, er elendig nå også, og blir bare verre og verre. Så det kan du se på teknisk. Men det er sånn pussig at mange av de selskapene som da Jon Fredriksen er inne i, han har jo formue i Sidrill. Den er ikke noe utsatt i dag, men alle de småselskapene, de får juling hver dag nå. Men det tror jeg kan bry seg veldig mye om. Det må jeg si. Og så er det Sevan Marine er da til min mening vinneren opp 7%. Det er et riksselskap, og der er det noen som har spådd at aksjen skal doble seg, og der er det alltid noen som henger seg på der. Men jeg kan ikke noe mer om det selskapet. Men det er små endringer, og det er ikke noen endring på makrosiden. Og det slår litt ut i prosenten for de små selskapene, og så er alle de store ned. Det har kommet litt negative nyheter fra eurozonen, av nøkkeltallet og likadan, så kommer det også en jobbeskjed inn fra USA inn litt dårligere enn det som var ventet. Ja, men altså, de amerikanske tallene der ligger fremdeles da, de som melder seg til trygg på rundt 370 000 eller sånn nå. De har jo ligget lenge, det er ikke noen store endringer i det. Men så, og at det kommer negative tall fra eurozonen, at det blir negativ vekst, og noen av landene blir negative, og Spania får negativ vekst, det har vi visst lenge. Jeg tror alle sitter og venter på den store løsningen, den kommer ikke til å komme, fordi man klarer ikke å løse europroblemene over kort tid, tror jeg, det har jeg sagt lenge, fordi det skal hele prosessen med euroen og Hellas og exit og alt sammen, det går ut på å endre traktaten. Det er 27 land, skal opp i 27 parlamenter i noen land, Irland og andre skal være folkeavstemning. Det er så lenge til at det får ikke til. Og da må liksom den europeiske sentralbanken løse det på egen hånd, og det er kjempevanskelig. Og det er altså sterk motstand i Tyskland mot alle de løsningene som sentralbanken har foreslått. Det driver inntil man får en løsning, og så kommer det ingen løsning, og det er langt frem, faktisk. Og i Norge så har vi, altså i Norge har vi en sånn lykkesituasjon, det kan komme tilbake til med Reitan. Alle har jobb, alle tjener godt, lønnsveksten er der, og de som låner penger, og det er veldig mange som låner penger, selv Reitan låner penger for å bygge opp sitt selskap, og de betaler lav rente, historisk lav rente, og den renten kommer til å være lav lenge. Så forbrukerne har penger, de som låner penger, de betaler lav rente, og så ser vi på resten av Europa som er krise. Det er Norge et nøtteskall. Og da skal vi over til en bransje hvor det faktisk går ganske bra. Vi får med oss Odd Reitan som gjest etter vinner- og taperlisten. Vi tar også med oss at prisen på brentolje for levering i oktober har klatret 0,5% til $113. Dagsomsetningen på Oslo Børs er 1,4 milliarder kroner.